Velkommen til Boktips Live her på Cappelen Damm TV og dette møte med Sara Nødahl. Sara Nødahl legestudent ved Universitetet I Oslo. Hun har blant annet forsket på tørre øyne. Hun hadde også et opphold ved Harvard Medical School, hvor hun studerte det som jeg synes utrolig artig, nemlig kjønnsforskjeller I tårekjertelen hos mus. Hun engasjert med å formidle populærvitenskapelige bidrag I aviser og podcaster, og nå har hun skrevet denne utrolig inspirerende boken, Øye, kroppens fantastiske kamera. Ta godt imot Sara Nødahl. Hei og velkommen. Tusen takk. Gratulerer med bok. Takk. Jeg kan jo si med en gang at jeg egentlig bruker briller, men jeg valgte å ikke ha det på I dag, fordi jeg tenker kanskje jeg blir litt mindre nervøs ved å ikke se ansiktsuttrykk og sånt. Ja. Så hvis dere smiler og ikke responderer, så vet dere I hvert fall hvorfor. Og I boka di så står det også om da lesebrillen ble oppfunnet, og jeg jo så forfengelig at jeg har størrelse 34 her for å klare å lese. For jeg trenger jo liksom egentlig ikke briller, men det gjør jeg altså. Men kan du fortelle hva slags bok dette? Ja, dette jo en bok om øye. Det en populærvitenskapelig bok. Så det jeg ønsker jo rett og slett å tilgjengeliggjøre all den fantastiske kunnskapen som finnes om øye. Og selv om dette organet eksistert I milliarder av år, så kommer det stadig ny forskning daglig. Så det var virkelig en glede å formidle det. Og du inspirert av andre type sånne bøker. Har du noen andre forbilder eller det som inspirert deg? Ja, jeg har jo alltid syntes dette med enkel formidling har vært veldig gøy. Og så var det hun, Julia Enders, som aktualiserte det med Skjermen med tarmen. Skjermen med tarmen, ja. Mm. Som jeg vet at det Cappelen Damm som oversatte. Det var en fantastisk suksess, så vi håper på den samme suksessen her nå. Du skriver veldig morsomt I forordet om en episode på en buss. Kan du fortelle oss den? Det kan jeg. Det var en ettermiddag I desember. Jeg hadde vært på øyehelseklinikken på Majorstua, og det var ettermiddagsrush. Alle skulle hjem fra jobb og så videre, og det snødde. Og så kom jeg da bærende med en stor isoporboks I størrelsesorden en kubikkmeter, og der hadde jeg masse forskningsmateriale. Og så kan jeg si det at det var avidentifisert, så det var jo... Ja. Og så skulle jeg komme inn på den bussen, selv om det var veldig fullt da. Så ploger jeg meg inn med denne store isoporboksen fullt av forskningsmateriale. Og så det en gutt som står ved siden av meg og spør «Hva det du har I den boksen?» Og da må jeg bare svare da, så det dypfryste tårer. Så han da, litt forundret. Da du øyeforsker altså. Så hva synes du selv mest spennende ved øyet da? Det jo veldig mye spennende, og hvis jeg skal starte ytterst på øyet, som det faget mitt, altså tårefilmen, Og det lett å tenke at tårefilmen bare en skvett med vann. Nei, tårefilmen det som en sandwich med slim, vann og fett ytterst. Og det det fettet jeg da har forsket på. Men gjennom boka, eller research til boka, sånn, så ble jeg også da godt kjent med hjernens øyne. Fordi øynene og hjernen henger jo veldig tett sammen. Man kan jo også si at øye og hjerne egentlig samme organ, fordi netthinnen en forlengelse av hjernen. Eller man kan si at øynene hjernens vestibule. Men I hvert fall så det jo veldig mye spennende her, og jeg kan godt fortelle en historie om det. Og først må jeg da si at øyets altså nerver går jo da som en kryssning inn bakerst I hjernen, Og det jo der det bevisste synet sitter, så vi ser jo egentlig med bakhodet. Hvis man da får slag I bakhodet, så vil jo da, I hvert fall hvis det på begge sider, så vil man da kunne bli blind. Og da var det en forskergruppe som var litt nysgjerrig på prognoser og sånt I sånne tilfeller. Og da var det en person som hadde dette dobbeltsiderslaget og var blind. Men så ville de likevel gi han en test, hvor de arrangerte en korridor med masse hindringer. Nå må vi huske på at denne mannen her var helt blind. Jeg så ingenting gikk med stokk.
Men de ba han likevel om å gå gjennom korridoren og se hva som skjedde når han skulle navigere seg med de hindringene. Tror du han klarte det? Nå har jeg en lesbok. Ja. Ja, så han, denne begynnende mannen klarte faktisk å navigere seg på kryss og tvers av disse hindringene. Så selv om vi har det bevisste synet i bakhodet, så er det ganske mye prosesseringer som skjer inni her. Da. Så det ødelegger den vitsen jeg hadde med Stevie Wonder. Hva gjør man med han som barn man skulle mobbe han? Det var ommøblere rommet hans. Skjønte du den? Nei. Men i alle fall, da ville jo han egentlig klart å se det da, hvis, eller med sitt indre. Ja. Ok, den var jo en move to strike. Men du, når du er så opptatt av øyet, er du sånn, når du er her og sånn, ser du, er du veldig opptatt av folks øyne? Ja, det vil jeg si. Og det har jeg nok vært også før jeg skrev boka. Jeg har rukket å granske dine øyne allerede. Ja, de er blå, ikke sant? Ja, hva finner du? Man kan også oppdage sykdom, så hva har du funnet? Nei, altså, det er ganske takknemlig organ å være opptatt av. Man ser jo på det hele tiden når man snakker uansett. Nei, jeg kan registrere for eksempel hvorvidt man har blodsprengte øyne. Selv kan jeg bli veldig opptatt av det når jeg ser meg selv i speilet. Kan jeg begynne å telle blodårer, og det var litt mer i går. Så det kan jo vise seg gjennom litt merkelige komplimenter. Det var for eksempel en middag jeg var på en konferanse med folk jeg ikke kjente så godt. Sitter vi og snakker om ordinære ting som jobb og hobbyer og sånt. Og så bare kom det ut av meg, du har skikkelig fin øyevite. Øyevidde? Øyevite, altså den hvite på øynene. Ja. Så han sånn, takk. Ja, så det er sånne situasjoner. Ja. Men du, i boka så skriver du at når vi er hos fastlegen, så burde alltid fastlegen ta en grundig titt i øyet. Hva slags sykdommer er det man kan oppdage når man studerer øyet? Mm. Det er ikke så ofte man tenker på det, men det svarte midt i øyet, altså pupillen, det er jo egentlig et innkikkshull, hvor man kan ha en egnet lykt, og så bare se rett inn i øyet. Og der kan man jo se blodårer, for eksempel. Og disse blodårene forgrener seg jo som et tre. Noe som også er litt interessant, er jo at alle individer har litt forskjellig tre. Så man kan begynne eller jeg vet at forskere bruker det som et slags sånn ID-markør. Men i hvert fall så kan dette treet avsløre en del ting, da. Så diameteren på årene kan fortelle om for eksempel blodtrykk og diabetes og så videre. Og du snakker også om liksom øyets fingeravtrykk på en måte, og sier noe om at man kan finne ut av krimgåter. Hvordan gjør man det gjennom øyeanalyse? Ja, det med fingeravtrykk, da tenkte jeg nok på det der med at vi alle har et eget tre, og at vi har en regnbuehinne også som også har et helt spesielt mønster. Og det brukes faktisk i mange deler av verden som en slags sånn sikkerhet i tillegg til pass. Og så har vi det med krimgåter. Det er jo sånn når det har skjedd et mord, så er det jo noe som heter rettsmedisinere, som skal gjøre en del undersøkelser for å finne ut om tidspunkt for når dette skjedde og så videre. Og om mordet fant sted på en torsdag eller fredag er jo litt avgjørende. Så da finnes det ulike metoder, og en av de er å måle kroppstemperatur, for den vil øke med et spesielt mønster med tiden, selvfølgelig. Men noe som er enda mer sikkert, det er å injisere nål og ta noen prøver av øyet. Den geléen inne i øyet vårt heter glasslegeme. Og så har man funnet ut at kaliumnivået i øyet stiger lineært med tiden. Og det er da en enda sikrere måte man kan stadfeste tidspunkt på. Ja, så hvis man skal se CSI og sånn, så er det altså øyeanalyse som er det beste. Det er det, altså. Men du har jo veldig mye kunnskap, både selv, men du har jo også vist masse ny forskning på øyet. Er det noe du kunne formidlet nå som er liksom spesielt interessant, nytt? På ja. Øyeforskningsfronten. Siden jeg selv har forsket på tørre øyne, og jeg vet at det er veldig vanlig,
faktisk cirka 1 av 5, så ganske mange i det rommet her har tørre øyne. Hvordan arter tørre øyne seg? Det finnes ulike årsaker, men den vanligste er at man har litt mangel på det fettlaget ytterst. Og jeg har da sett på forskjeller på kvinner og menn på det her også, og sett at det er litt vanskeligere å få ut det fettet på kjertler på kvinneøyne. Men i hvert fall så ønsker man jo da at det fettet skal komme ut og gjerne være litt tyntflytende. Og det er derfor en del får anbefalinger om å gni seg med noe sånn varm klut, for da blir det litt mer tynnflytende da. Mm. Så det nyeste forskningen på det er såkalt infrarødt lys. For da har man sett at ved å bestråle de øyelokkene med infrarødt lys, så blir de litt mer tynnflytende og litt mindre tørre. Du har også praktiske råd i boka, ikke sant? I tørre øyne så har du 12 råd eller noe sånt, hva man skal gjøre. Ja. Så det er både en interessant studie i øyet, og fun fact som jeg skal komme tilbake til det, og masse om forskningen rundt øyet. Du skriver også noe som er spennende, nemlig utviklingen av brillen da, og lesebrillen, og det at i mange århundrer var håndholdt brille, det har jo ikke jeg tenkt på, og at da store deler av verden fortsatt har problemer, for de har ikke lesebriller. Så fortell litt om hvordan brillen kom til og hvordan den har utviklet seg. Mm. Det er fortsatt litt uavklart akkurat når brillen kom, men det som står mest om det er at det ble utviklet i Pisa på 1200-tallet. Og så ble det en stor utvikling da i Pisa og Venezia, fordi det var en stor glassindustri i de områdene. Og da var det først og fremst det konkave brilleglasset for langsynthet som ble utviklet først. Og det kan man jo tenke seg hvorfor at det er litt lettere å lage. Nei, nå sa jeg motsatt, konvekse, mente jeg. Og så kom det konvekse konkave. Unnskyld. Hun er best på tørre øyne. Ja. Så det for nærsynthet kom i hvert fall 300 år senere, hvis nok. Ja. Og det var også da at hands-free briller kom. Så man har gått ganske mange 100 år med den håndholdte brillen. Ja, og du har også skrevet noe om at i 2050 eller noe sånt, så i og med at befolkningen blir eldre og sånt, så er det liksom halvparten av verdens befolkning vil se mye dårligere. Ja, det er jo rett og slett en nærsynthet-pandemi som går. Nå er det cirka 1/3 av verdens befolkning som er nærsynte, og WHO estimerer at det kommer til å bli hver annen person i 2050. Så det blir jo et større og større behov for briller. Og hvis man skal snakke om hva det skyldes, så er det jo det at øynene har fått litt andre forhold i dag enn det hadde for 1000 år siden. Ja, og der har du også konkrete tips, vi som har barn eller ungdom i huset. Sånn. Det er noe med at vi trenger litt pause fra skjerm og en del ting, så du har konkrete råd. Er det noen tips du kan ha til folk her? Mm. Når det gjelder utviklingen av nærsynthet, så går dette på øyets vekst. Og det skjer cirka frem til 20-24 års alder. Så det er jo særlig i ungdomstida man skal tenke på dette her. Og det er jo dette som mange har hørt, at hvis man ser mye på nær lesing, så vil det gi mer nærsynthet. Det er en del studier som tyder på det, men det er også litt mer uavklart da. Så det som i hvert fall er veldig tydelig, er at mye dagslys beskytter mot utviklingen av nærsynthet. Så man har sett at mye innesitting gir mer nærsynthet. Jeg er jo veldig glad i fun facts, og jeg elsket jo Charmen med tarmen, som dere også bør kjøpe. Men her på slutten så har du en del både myter og fun facts om øyet. Og jeg synes jo en ting som var veldig morsomt var det å himle med øynene, som enkelte beskylder meg for av og til. Som da ofte ikke er et så veldig godt tegn nå, men kan du fortelle hva det liksom betydde på Shakespeares tid? Ja, for nå tenker vi jo at det betyr liksom passiv-aggressiv signal. Det er der jeg er litt uheldig.
Men det har ikke alltid gjort det. Så det man finner i Shakespeares litteratur at han brukte de karakterer som var veldig lidenskapelige, og ja, at det skulle uttrykke lyst og lidenskap. Mm. Så husk på det hvis mannen din eller kona din himmelig med øynene, det er lyst og lidenskap. Men å se til siden da, altså med sjekking holdt jeg på å si, hva betyr det å se til siden? Nei, altså det er jo en del studier som tyder på at det å kunne holde øyekontakt er en positiv ting. Men så kom jeg også over en studie som jeg synes var veldig interessant. Og det er at når man tenker veldig hardt, la oss si på et filosofisk spørsmål eller på en matematisk oppgave, så er det veldig ofte at man drifter øynene til siden og oppløser øyekontakt. Og det er nettopp fordi at det å holde øyekontakt, det krever veldig store kognitive ressurser. Og så hvis jeg nå ser på deg og skal tenke på noe vanskelig, så tenker hjernen min bare knut, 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 og så får jeg ikke sagt det jeg skal. Og der må jeg liksom se litt bort. Så hver gang man mister blikkontakt, så kan det være en interesse der. Det er veldig viktig å huske. Og så er det noe, den synes jeg var veldig søt da, med sommerfugler og krokodiller. Ja, så det er faktisk noen som drikker tårer, og det gjør altså sommerfugler, de drikker krokodilletårer. Mm. Så selv om krokodilletårer er hyklerske, så er det noen som liker det også. Mm. Så, sånn er altså denne boken også fylt med, en fantastisk, morsom, interessant, populærvitenskapelig bok om kroppens mest fantastiske kamera. Gi Sara en kjempeapplaus.